DNA gir oss unik informasjon om norske rovdyr. Jerv, bjørn, gaupe og ulv er nesten umulig å få øye på ute i naturen. Men ved å bruke DNA-teknologi til å analysere hår, skit, fjør og vevsprøver, kan vi finne ut mye om hvert enkelt rovdyr. DNA er jo oppskrift på alt levende. Det er enkelt og genialt, og består av fire ulike byggeklosser, og rekkefølgen eller kombinasjonen av disse bestemmer hvilke egenskaper vi skal ha. For eksempel, alle pattedyr har denne kombinasjonen, som nettopp gjør at de blir pattedyr. Når vi ser på ulv i labben, så bruker vi bare denne delen, der hvert individ har sin unike DNA-profil. Vi kan også se hva slags kjønn ulven har, og hvis det hadde vært innblanding av hund, så ville vi sett en sånn type variant som ikke finnes i den skandinaviske ulvebestanden. Men la oss sjekke mot databasen. Se her. Ja, her har vi faktisk en perfekt match. Sånn. Her har vi en helt annen DNA-profil. Som dere ser, den er ikke komplett, men såpass kan vi si er at det er en bjørn. Så Tore, hva er det egentlig som har skjedd her? Ja, det kan være forskjellig. Hvis skiten blir liggende for lenge, så kan det hende at den blir nedbrutt i til vær og vind, temperatur, sol og regn. Og da kan DNA-et bli ødelagt, og da kan det bli dårlig resultat av DNA-prøven. Det er mange fordeler med å overvåke bestandene med DNA. Det ene er at her kan alle bidra. Eneste du trenger, det er en ren plastikkpose. Og så er det det at vi får veldig god oversikt over bestandene helt ned på individnivå. Hver enkelt dyr får sin DNA-profil, og det gjør at den får veldig detaljerte opplysninger om bestanden.